Takk, president. Det kan selvfølgelig virke av og til som at man i Stortinget har en konkurranse om hvem som er mest for kommunene. Jeg tror jo alle er for kommunene. Men det har vært en diskusjon her om vekst og økt økonomisk handlingsrom. Og jeg må jo si at det er jo... Det bør jo egentlig være udiskutabelt, selv om Arbeiderpartiet prøver å si noe annet. Det bør være udiskutabelt at den reelle veksten i frie inntekter per innbygger har vært høyere i denne perioden enn under forrige regjering. 1,2% vekst per innbygger er fortsatt høyere enn 0,6% vekst per innbygger. Så hører jeg også at Arbeiderpartiet da har utviklet en forkjærlighet for Unios analyser og tall. Det er nesten påfallende hvor ofte man nevner Unio, og like påfallende hvordan Arbeiderpartiet åpenbart unnviker kommunesektorens egne vurderinger. KS sier, og har sagt det hele denne perioden for øvrig, at, og vist at det økonomiske handlingsrommet for kommunesektoren har økt. Og KS sier også om 2018-opplegget, at 2018-opplegget samlet sett gir grunnlag for gode velferdstjenester og god samfunnsutvikling. Det skulle man ikke tro når man hørte opposisjonen i denne salen, president. Men det er selvfølgelig lite opportunt å vise til den type uttalelser når man virker mest opptatt av å svartmale situasjonen. Fra Høyres side er vi jo ikke opptatt av å idealisere situasjonen, det har vi aldri gjort. Alle disse fire årene har vi sagt. Det er veldig viktig at Stortinget kommuniserer en nøktern og realistisk holdning når det gjelder kommuneøkonomien. Vi styrker kommuneøkonomien, men det er også fortsatt sånn at kommunene selv er nødt til å gjøre omstillinger og prioriteringer innenfor de rammene man har. Men heller ikke Arbeiderpartiet kan altså komme unna at flere helsesøstre og flere jordmødre gir mer velferd. Men, og det er det norske kommuner leverer. Flere helsesøstre og flere jordmødre, for eksempel. Man kan ikke komme unna at kommuner som gir flere hjemmebesøk til nyfødte, at det gir bedre velferd. Man kan ikke komme unna at når flere førsteklassinger får helseundersøkelse, ja, så virker det helsefremmende og forebyggende, og det gir bedre velferd. President, det er dette styrking av det økonomiske handlingsrommet til kommunesektoren handler om. Det er derfor vi gjør det. Kommunene forvalter ansvaret og leverer bedre tjenester og mer velferd til innbyggerne. Takk.